Sånn, da vi gått I gang mot Lillehammer. Og sykkelturen I dag går enda helt perfekt. Det kjempefine sykkelforhold og fint vær å sykle I. Så nå går turen videre mot Lillehammer, så ser vi etter hvert hvilken vei vi vil ta mot og inn mot Lillehammer. Det blir spennende å se for dere. I tillegg så skal vi også sykle forbi der det veiarbeid, så får vi også en liten oppdatering hvor langt det kommet med arbeidet. Så da skal vi sykle videre.